12:34, Størrelse her at berekna FFM minus FF3 om IA FFX er like med TUX pluss 6. Hva det innebærer? Som sagt, det skal være 56 der. 10 ganger 5 er 50, pluss 6 er 56. Sen det neste er 10 ganger 3 pluss 6. Og her kommer det 36. Og da har vi f av 5, som er 56. Sitter her med f av 3, som er 36. Da har vi 20. I b, eksakt samme, men en annen funksjon, der f av x er like med 15 minus 4x. Så vi tar f av 5, så har vi 15. Det er en blå igjen, men det gjør ingen. Minus 4 multiplicerar med 5. Då får vi 15 minus 20. Och sen har vi f av 3, så 15 minus 4 multiplicerar med 3. Så har vi 15 minus 12. Och då får vi i den här nu då. Där så får vi negativ 5 som är f av 5 och sen som är f av 3 så får vi positiv 3 men det är minus så negativ 3 eller minus 3 så har vi negativ 8.